Det er jo Norges høyeste selvgående bomlift, som vi akkurat har fått til Norge og viser frem første gangen her på vei- og anleggsmessa på Hellerudsløtta. Vi har en maskin her som er solgt faktisk. En kunde av oss oppe på Hønefoss ringer ikke livsutleie, jeg har kjøpt den første. Liften er 57 meter høy. Den veier 24,5 tonn og har en løftekapasitet på 340 kilo. Altså egenvekta på chassiet her er 24,5 tonn. Altså dette er jo spesielt interesserte. Det kan være fjellrensk, fjellsikring, det kan være innenfor skipsverft, applikasjon eller arbeidsplasser hvor man til i dag har brukt kran med hengende kurv, så vil jo dette falle både sikrere og rimeligere for brukerne. Fordi altså hengende kurv blir jo utsatt for vind, ikke sant, i større grad, og man trenger to operatører. Så her klarer man seg med én operatør og en mer stabil maskin. Ja, vi sprenger stadig grenser, og forrige modell var på 43 meter, og vi tenkte da at hvor mange er det plass til i Norge på en så stor høyde, og det har jo vist seg å sprenge alt hva vi den gang gjettet på. Så hva vi oppnår nå, det er litt tidlig å si, men vi er optimister, men det er klart, det blir jo ikke det store volumet. Det blir nok kanskje bare solgt et fåtall sånne, i hvert fall i starten, så får vi se. Men liftmarkedet sprenger stadig nye grenser og finner stadig nye bruksområder, så jeg har blitt overrasket mer enn en gang.